Hei og hjertelig velkommen til en ny episode av Til sjøs med Lilly. Og Åse. Der fikk vi det til. Ja, den var bra. Ja. Du, så hyggelig at du ser på. Ja. Vi så glad for det, og dere skriver kommentarer og spør og sånne ting og sånn, så bare fortsett med det. Veldig hyggelig. Vi storkoser oss på båttur og synes det så hyggelig at dere med. Oppe i hjørnet her nå ser du en QR-kode. Det har vi gjort fordi at det veldig mange av dere som ser disse episodene på TV-en. Og da det jo ikke noe abonner-knapp. Men hvis du tar telefonen din nå og skanner den koden, så kommer du rett inn og får muligheten til å abonnere. Det helt gratis, men da får du beskjed når vi legger ut nye episoder, og det betyr veldig mye for oss. Men altså som sagt helt gratis, så hyggelig hvis du vil abonnere. Og så må jo vi egentlig bare tilbake til der vi slapp forrige gang. Ja, vi må det. Bare huske på å ta med at det snart kommer en live, en liten oppdatering til dere, så følg med her på kanalen, så får dere beskjed. Og beskjed ekstra lett å få hvis du abonnerer igjen da. Ja, og så, hvis du har spørsmål til den liven, som ting du har lyst til at vi skal ta opp, ja, så send oss en melding. Ja, gjør det. Benytt adressen som står på skjermen nå. Men du har helt rett. Vi må tilbake til det handler om. Ja, det bading, soling, båtliv, sommerferie. Vi tar opp tråden der vi slapp den i forrige episode. Velkommen til sjøs. Og plutselig kom regnet. Og vi som hadde vært på viktig ærende, da ble det en pause her på Vesterport kjøk. Og etter regn kommer sol, og når man først har tatt en øl, så var lysten der for en til, og da dro vi til Apalviken, hjertet i Varbergs uteliv. Nok et vellykket besøk på John's Place. Altså, oi, som navn befales. 10 på terningen. Takk for maten, dere. Ja, tusen takk for maten. Det var helt nydelig. Ja, det var det. Vi heldige. Kan du løpe og hente båten? Ja, jeg løper og henter båten, og så legger vi inn på svai her ute. Så glad blir man når man har vært på John's Place. Det går veldig bra, sier Lilly. Hun alltid positiv. Runar har blinklys på, han får ikke skrudd av. Dere gode. Det blinklyset kler deg. Ja, det fint. Sånn Varberglivet. Noen bestemte seg for å lage en forening som het Varbergspromenaden eller noe. Og da bygde de 4 kilometer med promenade langs kysten, som helt fantastisk. Fra Varberg sentrum til Apalviken, som vi har vært i kveld. Som altså et surfe-eldorado, et restaurant-eldorado, et bade-eldorado. Langt syd for den bestkysten som vi vant til. Her det så fresh da.
Vennskap og toppkarakter. Varberg Gjesdal. Og det ligger ikke langt fra båten heller. Det er bare å gå rundt havna. Og de har hengt opp det norske flagget fordi vi er her, sa de. Hallo, Bustenskjold. Hallo, hallo. Det var en som mente at håret mitt burde ha en egen YouTube-kanal. At det var en vill grevling. Takk for den. Har man båt, så får man alltid noen utfordringer. Og i dag så har vi igjen vann her nede. Det er ferskvann. Det er bare på styrbord side av kjølen. Jeg klarer ikke å forklare det. Det er vann her og der, så er det ikke vann noe sted igjen før vi kommer nest forrest. Og så er det ikke noe vann helt foran. Vanntanken kan jo ikke ligge på 3 forskjellige steder og være lekk. Altså det kan den jo hvis den hadde vært på 3 steder, men jeg må tenke. Vi er glad for å ha med vannstøvsugeren vår. Ja, den kommer veldig godt med. Ja. Få et siste fjesbilde av deg da. Juhu! Jeg synes om arbeidsantrekket mitt. Ja, det var morgenkaffen det. Nå skal jeg ta den av, og så skal jeg gå ned i kjelleren der borte, for da var det litt mer møkkete. Okay. Enhver Gjesdal med respekt for seg selv har en miljøstasjon. Så også i Varberg, så klart. Og her kan man også ha med seg mye greier på båten som skal kastes. Det er overraskende mye bruk av glassflasker uten pant her i landet. Men ok, nå er de sortert. Ja, da er det litt sånn koder. Og her er tekststugaen. Det er noen som bare har tatt ut tøyet mitt. Takk, god sommer, skrev hun. Ok, her setter man seg på liste. Så. Ja, 5 minutter igjen på den andre hos meg. Den er ferdig. Da er sengetøy og alt klart. Veldig hyggelig her på tvettstugan da, for at her møtte jeg en jente i sted. Og hun het Anette. Skrev at hun skulle se på kino med barna sine. Og lurte om jeg kunne putte klærne hennes opp i tørketrommelen. Of course, Anette, det gjør jeg jo. Fortsatt god sommer, skrev jeg da. Og så skrev hun takk, god sommer. Hyggelig. Da må jeg få med meg pikkpakket mitt og gå tilbake til båten. Nå er det tid for avreise. Vi skal forlate Varberg, som har vært helt nydelig. Anbefales virkelig. Og så skal vi bare ha en liten stopp på Septic Tømmestasjonen. Tømmestasjon! Yeah. Yes! Det er første gang vi gjør det med T1, så det blir litt interessant. Det er alltid spennende. Den ligger rett der borte. Ja, det gjør den. Den brygga er ikke så lang, så der må vi stikke nesa inn, for vi har den på styrbord side. Ja. Og så må vi bare feste et tøv fra midten omtrent. Og så kanskje foran da. Jeg tror det. Ja. Dette finner vi ut av. Ja. Da har jeg deg på ett øre, for da er det lettere å høre hva om andre gir meg noen beskjeder. Ja, sant. Ja. Ja. Det er sant, Jenny. Planen min er å ta foran, midten og bak til slutt. Ja, det er en god plan. Ok, da er vi snart fri. Ja, er det noen bak oss? Nei. Nei. Det er ikke veldig mye
Nei, det ikke det. Da har vi kommet så langt. Her ligger vi. Det den snøeste fortøyningen vi har hatt noen gang. En litt for kort brygge. Men ok. Men det må jo være at den skal åpnes sånn. Ja. Prøv å starte da. Det vi holder på med Ja. å tømme septiken. På den varmeste, fineste dagen i sommer, så Ja. tar det en halvtime. Akkurat på makan. Hva er det for en mengde? Den kan ikke ha vært tømt siden båten ble bygd. Kanskje ikke. Men hvis man lurer på hvordan denne septik-tømmingen fungerer, så er det å legge til på en sånn servicebrygge. Der er det en slange, sånn som det her, som trekker opp. Man låser med den, eller åpner opp med den røde her, sånn at den går i retning med slangen. Og så er det å trykke play. Tusen takk for oss, Varberg. Dette er en ny favoritt. La deg ikke lure av det veldig industrielle utseendet når du kommer inn her. Det gjelder både bilveien og båtveien. For når du først er inne i Varberg, så er det en fantastisk by med enormt mange fine spisesteder, fine butikker, et hyggelig handlesenter, et levende markedstorg, en fin gågate og Apalviken da, som topper alt på servering. Så vi anbefaler Varberg, og jeg synes den plassen vi hadde på Stenkaien innerst var veldig fin. Men det er altså også gjestehavn på utsiden, men der er det ikke kommunen, så der er det et eget system. Der kan man legge seg på alle plasser som har grønne skilt, alle ledige plasser. Nå skal vi ut og sole og bade, for det er så stille og rolig og fint i dag. Det gledes. Det er arbeid. Her er det grøttime. Den var veldig god. Den blir aldri feil, vet du. Nei. Vi har kommet til Glommen, ikke i Fredrikstad, men nord for Falkenberg. Falkenberg ligger der, Glommen ligger der. Jeg tenkte vi skulle stikke nesa inn og kikke bare. Jeg tror ikke det er her vi skal være. Nå er vi ved innkjøringen til Glommens båtklubb. Fiskebåter.
oi, for en dag dette ble. Ja. Da det var 10 minutter igjen til Falkenberg. Ja, da måtte vi legge litt grann på det der. Ja, der slapp vi dreggen. Og så måtte vi bade litt, Ja, og sole litt, og fiske litt. ja. Og badet var... Ja, det var nydelig, det var 20 grader i vannet, tenker jeg. Fiskingen var som den pleier å være. 0 fisker i vannet, tenker jeg. Ja, det var en som badet da. Ja, det var det. Ja. Det var en stor, fin fisk i vannet da i hvert fall. Så solingen var veldig behagelig. I det hele tatt, par-tre timer her, rett på utsiden Falkenberg altså. Der kommer byen. Men nå må vi komme oss inn. Så nå skal vi starte, og så skal vi kjøre dregg. Ja, vi skal få opp dreggen. Ja. Vi velger alltid når vi slipper dreggen å gjøre den fast i kryssholtet, sånn at ikke det er motoren, altså vinsjen til dreggen, som holder hele båten. Det er lurt. Vi starter alltid først, før vi begynner å løsne dregg, så vet vi at vi er i stand til å komme oss videre. Her i båten, jeg vet ikke om vi har tatt det ennå, men her er det startnøkler. Først er det hovedsikringer, så er det startnøkler som sitter et sted bak der. Så er det strøm på her. Og så er det start. Babord. Styrbord. Så sånn er det. Og så tar vi gå til hit fra min posisjon til merket opprett autorute. Det ble litt sikksakk, men ok. Starter vi den. Da er disse fatboyene snart festet, og vi kan begynne å jobbe med dreggen. Nå klargjør Lili seg for innsats på akterrekket. Øreproppene er i, jeg skal ringe henne. Se på dette. Oi, oi, oi. Båtliv med stor B. Det vi gjør er, når vi har opprettet kontakt, så bakker jeg litt grann bakover. Da vil jo tøvet bli slakt. Og da løsner du opp denne og slipper ut det tøvet. Og så når det er i orden, så begynner du å kjøre med den. Dregg er du god på. Da går vi og kjører litt båt. Inn til Falkenberg. Jeg er spent på hvordan det ser ut der. Det var der du sa. Ja. Og så var det... Her står det i sammen igjen. Ja, ikke sant. Det er det. Og der er det servicehuset. Ja. Ja. Så da stemmer jo det i forhold til hva du sa. Jeg begynner med litt mindre, men du tenker styrbord? Jeg tenker styrbord. Ja. Det kan hende du som ser på ikke er båtfolk, men bobilfolk. Og da er det god nyhet til dere. I Falkenberg er dere høyt prioritert. Se, det er prime locations. Beste plassene. Rett utover havet og solnedgangen. Jeg tror dessverre ikke Hestehavna er like charmerende. Det er en inn her bak bobilene, men da er man langt fra byen. Og i dag tenkte vi at vi kanskje skulle ta en liten bytur. Så da er det kurant å komme seg litt nærmere. Og da blir det oppe i elva. Men vi har ikke vært her før, så vi har ingen fasit. For ledmerkingen er veldig god både på vann og på land. Dette vannet var ikke veldig blått eller grønt. Hei, super!
Ja, jeg klarer ikke å gå rett til siden. Er vi forbi han? Ja, akkurat. Det er ikke veldig mye å gå på. Nei, så vi går fremover nå. Nå er det 4 meter igjen. 3 meter. Kanskje gi oss der. 2 meter, sånn. Bra. Da er det... Ja, du ser jo brygga. Jeg er på brygga. Bra. Snakk om perfekt da! Holy mamma mia! Tipp topp, tommel opp! Vi prøver for kjempebra tillegging. Du er god. Velkommen til Falkenberg. Her har vi aldri vært før. Det skal bli gøy å oppleve. Det var en koselig havneløsning. Selve mariaen er jo der borte. Det er en båtforening som leier ut ledige plasser, mens den brygga her er for båter over 14 meter. Så det er en koselig løsning. Der ligger T1 i skogen. Ja, hva her går vi? Det var trivelig her. Jeg trodde en sånn industrihavn eller industrielv kom til å bli upersonlig og ukoselig, men så langt så synes jeg ikke det. Jeg gleder meg til å se. Jeg er litt skeptisk, men jeg gleder meg til å bli motbevist. Ja, så bra. Det er en fin innstilling. Ja. Vandring ved elven. Åtreån, er det den heter? Hva har du ikke pusset på det? Den har et navn, så klart. Så kanskje vi kunne ta den broen der? Den demonterte de på et eller annet tidspunkt. Mellom alle amerikanske biler har Lili funnet en busk. Ja, den synes jeg var fin ut. Den var jo utrolig fin da. Ja. Den må vi ha hjemme, tror jeg. Ja. Jeg er ikke sikker på hva den minner meg om. Er det kronesis? Ja. Bygartneren her. All ære. Følg med, følg med. Mange fine busker. Velkommen til plantehjørnet. Og disse bilene er altså overalt, og det er en gang i året, og det er kjempestort, fortalte han på restauranten. Falkenberg får pluss for gartneren. Ja, jeg synes det er helt strålende. Noen ganger er det gøy å se opp. Plutselig kan det komme noe som du ikke forventer deg. Endelig fikk
like flyene også viste seg frem. Ja. Det var ikke så lett for de å kjøre rundt her i byen. Nei. Vil du gå gjennom kjærlighetsportalen sammen med meg? Ja, det er klart jeg vil. Jeg har jo garantert bil. Gartneren har det igjen, ja. Jeg skjønner at dette her er et sted for deg, altså. Jeg synes det var så fint. Helt utrolig. Ta bildet av den da, kanskje klarer å få til den hjemme. Her er Skreia stranden. Så utrolig flott. Det er jo Syden. Falkenberg, altså. De har begynt å levere, de. Ja. Jeg lurer på hvor mange titalls ganger jeg har kjørt forbi Falkenberg på E6. Og bare, ja, er det også et sted? Og det er det. 13 kilometer strand er det i Falkenberg. Falkenberg-resortet går mot slutten. Nå skal vi tilbake til båtlivet. Ja, det er vi helt nødt til. Ja, det skal bli fint. Hvis vi finner veien hjem. I morgen blir det bading ombord i Theen igjen. Skal du bade? Jeg sa det blir bading. Det er du som gjør den jobben. Natta, Lili. Natta. Ses i morgen. Ja. Vi skal flagge opp